Her er Puffy Mantrap og Petter Pilgaard alias Pop av Pill. Det jeg gleder meg mest til nå er å se ansiktsuttrykket til Vendela. Hun har jo aldri sett meg drag før, og ikke minst Jan Thomas. Men det er jo problemet at jeg kan hende at jeg fokuserer for mye på Vendela, til at jeg glemmer å gjøre det jeg skal og henvende meg ut på scenen. Jeg vil jo at hun skal være stolt av meg. Fantastisk. Elsker kjolen, elsker håret. Det er liksom helt... Nå har du masse hår. Ja. masse hår. Endelig. Endelig. Du kler det så godt. Jan Thomas, var det dette du forventet når Petter ble sendt inn i babe-caven vår? Nei, virkelig ikke. Men altså, det er det... Ja, lost for words. Fordi, Petter, du er jo smellvakker. Altså... Nydelig! Det er sånne svenske Hollywood-fruer. Ja, alt er bare perfekt. Og den munnen din og alt. Og jeg, se når du smiler, jeg orker ikke. Der. Ser du så? Du er så fin! Altså, jeg tror jeg har funnet meg selv, Vendela. Jeg vet ikke om vi kan gifte oss nå. Nei! Sånn. For det var det. Kan du det? Ja, kan jeg ikke gifte meg? Drag er ikke det lov. Vendela er så røys, så det går fint. Fortell meg mer, fortell meg mer. Og så Puffy, hvordan har denne frøkena oppført seg i dag? Har Petter vært god? Den fødselen her har vært befriende, leken, og du er så nysgjerrig. Og jeg er så stolt av at jeg har født denne dragbabyen. My drag daughter! Ja, yes! Jeg må bare si at Barbie Girl blir aldri det samme igjen, takket være Puffy Mantrap og Papa Pill! Petter! Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!